Hei sånn alle sammen, hjertelig velkommen til en helt ny episode med Grilla og hennes familie. Jeg vil bare på forhånd beklage hvis det mye bakgrunnsstøy. Jeg har prøvd å vente så lenge som mulig for å håpe på at de kanskje gir seg med graving rett utenfor leiligheten her, men det ser ikke ut til at de har tenkt å gi seg med det første, så dersom må jeg da rett og slett bare spille inn denne episoden her. Men jeg skal prøve mitt beste å få skrudd ned bakgrunnsstøy. Så jeg håper på at jeg får vekk alt, men hvis jeg ikke gjør det, så beklager jeg så veldig. Men det vi skal gjøre her, det sjekke ørene på en pasient. Så da starter vi med René Rodriguez. Ja, jeg klarer ikke engang å uttale etternavnet hennes. Rodriguez eller et eller annet sånt nå. Undersøk pasient. Det kan jeg ikke gjøre. Det var jo en av dere som snakket om blod og røde hjerter, så da må jeg bare vente til det kommer noen her. Res sengen. Du ikke en pasient. Hvis jeg går og snakker med dem her, og så romantikk spør om single. Server mat. Med i Gerda. Aner ikke hvem hun er. Sikkert bare en sånn NPC, tipper jeg. Der, vet du, der kom det i meg. Da kan vi ta også plass her på operasjonsbenk. Da starter vi med å sjekke ørene her. Sjekke øynene. Litt sånn prøve etterpå. Diskutere den generelle helsa. Ups, Grilla klonte til under forsøket på å ta en vevsprøve. Vi må prøve igjen. Skal vi også ta temperaturen her. Vi går og analyserer den prøven vi nettopp tok. Hvordan legger vi an i forhold til forfremmelse her? Ikke det ganske greit, det ingenting vi trenger å gjøre. Vi må bare få opp den her. Testen av pasientens vev i den kjemiske analysatoren ga ingen entydig svar. Grilla ble forvirret og bla bla bla. Da tar vi og overfører den saken til Madison her. If you can do that, that would be great. Ja, hallo. Der kom Fabian hjem, han tjente 295. Vi går på neste her da, Erika. Var ikke huvet hjelp forrige gang? Da tar vi Kjønn har vi oppe. Da tar vi Bjørn da. Plasser. Oi, hallo. Det var liksom bare move. Bare flytt deg. Vi har ledseng der, men nei da.
den skal vi ha her. Men da tar vi og sjekker øynene. Og så tar vi en prøve. Vi tar den på nytt igjen som vanlig. Vi får henne her bort. Hva skjer da? Oi, det er jo Luna, men vi burde kanskje få henne ut, men tenkte det er jo kjæresten til Fabian og sånn. Bare behandle stjerner I blikket. Så går vi på bjørn etterpå og sjekker ørene. Ikke bedre jobbprestasjoner. Servere litt mat til Olivia. Så vi tar temperaturen på bjørn. Oi. Prate litt med han. Jeg får ikke sjekke øynene, fordi det har allerede blitt gjort. Jeg skal prate litt med han. Jeg vet ikke om jeg får gjort det der med bare å diskutere generell helse, men vi kan spørre meg om. Han hemmelig agent på SIMS. Får jeg sjekke øynene på Olivia her? Yes. Ferdig med en time. Vi går til Madison og får overført noen journaler her. Oh god, kan du gjøre ting? Oh god, vi begynner å ha dårlig tid. Ja, det får jeg ikke gjort, men da får vi bare hoppe rett på den her, og så analysere bjørn sin. Vi prøver på nytt. Fankeren! Min neste plan her nå, det å få Mathias til å bli eldre, fordi det gikk plutselig opp for meg at Mathias fortsatt småbarn. Så det tenker jeg at vi skal få prøve å gjøre noen ting med I dag. Der kom det inn en greie fra Fabian. Jeg vil gjerne bare bokse nå. Jeg synes jeg gammel nok til å få gå hvor jeg vil og gjøre hva jeg vil. Kan du være så snill og behandle meg som en voksen nå? Du kommer alltid til å være god ungen min, og du må nok bli litt større først. Altså det jeg har tenkt litt med Fabian at han kommer til å flytte ut I enten denne episoden her eller I neste, for å nesten se igjen hvor god tid jeg får. Men han kommer da til å flytte med Luna, og det kom egentlig veldig perfekt til med den beskjeden her nå. Så. Men altså, det sånn typisk sånn der mamma-greie å si at ja, men du vil jo alltid være god ungen min, så jeg tror kanskje at vi gjør det. Greila ga Fabian et råd, og det påvirket karakterverdiene hans, så han fikk økt empati, men redusert ansvarlighet. Og så lager vi en hamburgerkake til Mathias. Du kan gå og legge deg litt, for han trøtt etter jobb. Her Fabian, det meg, Luna, blir du med på en date? Nei, du kan ikke du heller komme hit, Luna. Hun I nærheten?
Jeg får ikke invitert noen over, så det betyr jo at hun må være her et eller annet sted. Men hvor? Ja, ta og reise sammen da. Jeg kjenner jeg orker ikke å drømme å lete etter Luna her nå. Darling. Der er det! Opp! Ikke Luna. Invitert å sove over. Jeg bare får tankeren. Da bare gjør vi sånn, og så... You get to run. Hei, Shantma. Kan det skje noen ting her? Barnslig, og hun skal bli over. Da vet vi faktisk alt om Luna til nå. Alle er røde her nå. Greit. Sånn, og så setter du på bursdagslys. Prøv deg å ta der. Få sim... Nei, jeg vil ikke ha... Hjelp til å blåse ut lys. Der, Mathias Aspargus. Nei, ikke nå. Bare kjapt før hun kommer ned med han her nå, så bare tror jeg at hun skal prøve å få fjernet den der stinkende greien rundt der. Fantastisk. Higgy og Gunther stod i bakgrunnen og sang. Jeg vet ikke om dere hørte lyden, men det var ikke pent i hvert fall. Mathias Aspargus ble eldre, velger en ambisjon og trekk til å erstatte trekket tøysete. Han er mest på kreativ egentlig. Da kan du da gå på... Han. Nei, det er utifra det som han gjorde som småbarn, det. Da går vi på den. Og så trekk kreativ. Å, herregud, nå dunker det så mye ute her at hele bordet mitt rister. Å, Jesus Christ. Men der. Skal vi ta en liten titt på Mathias her? Jeg har kanskje ikke gjort det, men først og fremst så må vi fylle litt behov her. Å herregud, han var sint. Kan du ta et stykke, og det samme kan Grelda gjøre. Ta et stykke med aprikerkake. Oh my god! Ta et stykke! Her var jo en blast å være på besøk hos, så han gått og lagt seg. Herregud, altså, hva skjer med det spillet her nå? Altså, stemmen her gidder ikke å gjøre noen ting, altså, de bare sitter og bare... Liksom. Altså, hva er greia med det? Det kan jo fankeren ikke ta vare på seg selv heller. Kan du gå og bruke den doen?
Å, herregud! Sånn. Hva driver han med? Han har gått og lagt seg. Men da kan du gå opp og se litt på TV. Zapp. Og så kan du legge vekk. Kan du gjøre noe i dag? Oh my god. Hvorfor får jeg ikke endret utseende på han? Kan jeg gjøre det på grillet da? Bytt sim. Han har i hvert fall fått nesa til, til Igor. Det ser faktisk ut som at han er mest lik Igor også. Hvis du ser på han her. Ser det faktisk sånn ut? Men altså, det kan jo fort endre seg, for det husker jeg at det var med Ruben og Fabian også. De var ikke så like Grella først, men når de ble tenåringer, da ble de veldig like Grella. Men det ser faktisk ut som at han var mer på Igor Gunther også. Men jeg tenker at vi må prøve å få endre litt på han. Altså, han er jo kreativ. Så vi prøver å få utnyttet det litt grann i stilen hans her. Og så da tenker jeg litt sånn der fargerik da. Det ble litt sånn smør på flask. Men der så det greia ut. Nei. Vi tar de der, og så må vi sette på noen sokker på. Sånn. Oh god, no. Trening bruker den aldri, så det orker jeg ikke å drille noe med. Kan vi ta den her? Ja, festantrekk vil den ikke bruke så veldig mye, og den er grei. Da er Grella bare nødt til å gå og legge seg med en gang. Fabian måtte bare på do, men han kan gå og legge seg etterpå han også. Han stakkaren her har jo ikke en seng, så det jeg tenker er at du kan gå på do, og så kan du legge deg i senga der, som du er på vei til nå, og den kan du gjøre krav på. Det var det jeg som klarte å tulle det til, tror jeg. Så kan du gå og legge deg. Kan du gå og spise litt etterpå. Så det vi da gjør er at vi trykker på verdens administrasjon, og så lagrer vi før vi gjør det. For i tilfelle spillet krasjer seg, så er det veldig lurt å gjøre. Det er egentlig en veldig god greie som jeg egentlig lærte meg etter The Sims 3, fordi der krasjet spillet veldig ofte. Så på hver store ting som skjedde, så lagrer jeg alltid, og det er egentlig fortsatt med å gjøre. For man vet aldri når krasjet kommer. Men, administrer, yes, men, jeg vet ikke hvor Luna bor. Kan
vi ta henne over dit, og så lagrer vi. Og så gjør vi det en gang til. Da oppretter vi en ny husstand og får de to til å flytte ut. Sånn, og da går vi på husstandadministrasjon, så finner vi de her. Da har du 22.000, la en husstand flytte inn på en tomt. Det var ikke akkurat veldig mange steder du kunne flytte her da. Men jeg tenker kanskje at jeg skal bygge et lite hus til dem der. Kanskje litt tidlig, men med tanke på å ta første hjem med dem. Så... Men samtidig så er det litt greit at de ikke bor for langt unna foreldrene sine heller. Egentlig så hadde det perfekt vært om de kunne bo der. Vi kaster ut han her. Kaster ut husstand. Ja. Sånn. Ta møblert. Men da tenker jeg at jeg avslutter denne episoden her nå. Og så neste episode så blir det da litt fokus på det nye livet til Luna og Fabian. Og så tenkte jeg kanskje at jeg skal prøve å få litt liv i den ideen som jeg har hatt egentlig ganske lenge med å få Grella til å eie en restaurant. Så det tenkte jeg skulle prøve å få til i løpet av neste uke, altså få bygd en restaurant som hun kan eie. Hun har jo ikke så veldig mye penger akkurat, så det kan jo bli en liten issue. Men jeg skal prøve å spille inn litt på siden med den familien, sånn at de kan få tjent opp litt penger. Eventuelt om jeg da tar opp litt ekstra lån. Og så jeg har notert ned lånet som de har hatt på huset, så jeg skal ikke glemme å betale det. Så jeg har ikke juksa sånn sett, jeg har bare tatt opp et lån. Og de skal nedbetale det så fort det lar seg gjøre. Men da takker jeg i hvert fall for meg, og så ses vi igjen senere. Ha det bra!